Vi er såpass mye slekt, Lel, er jo kjæringa, vet du, at han gir mye til å gene enn mine, Lel, vet du. Gitarren har jeg haft, sen liten grabb jeg var. Den er min allra bästa vän. Hoppa längre än högt. Ja, som karangarangarangarang. Är det kangurua du menar? Ja, karangarua du menar. Trönder! A-e-a-a-o. Trönder! A-e-a-a-o. Sånn ekte, helt ekte bøyband der ingen til oss hverken spill i tone eller syng noen verdens ting selv. When it's over, so they say. If the rain is sunny day, I know. Stein, du har jo intelligens, du. Ja, har sikkert det, ja. Jeg har det, ja. Har du målt den en gang? Jo, morsan målt intelligensen på meg en gang. Åh? Hvor mye hadde du da? 37,2. Frømme nummer 33, 3-3, uavgjort. Ikke noe bingo. Nei. Må snart rov, nå får jeg snart ikke flere baller igjen. I hvert fall ikke med tal på. Og så var det Bloody Horny Satans and the Killing Priest. Der var vi to i bandet. Vi holdt på i 2 år. Hjelpe hver sitt år. Det var litt mye. Så da skal jeg rett og slett gå gjennom slags tre, som nå begynner å minne mer om en slyngplante, egentlig. Og Arnstein, han gift med Arnhild Brein Brein. Hun het Brein før hun gifta seg i går. Men hun ville gjerne beholde pikenavnet sitt som mellomnavn. Ja, kjemmøk, det var noe med noen damer. Vi var hvor de ivrige, hvor de var, vi var hvor de... Med damer og... Men jeg kommer ikke, hvorfor? Well, I left a good job in the city. På fredag så ses vi på lørdag. Sjumiala Håle og ni.